Endelig er den nye serien til Kardashian-klanen å se på Disney+, der vi blant annet får se mer av den litt annerledes hverdagen til Kardashian-Jenner-familien. I think it's time to see a whole new side of the family. Serien har blitt godt mottatt av flere, men det er likevel én ting som har fått seerne til å reagere. Filterbruken i serien har nemlig fått mye kritikk, og da spesielt mengden filter som er brukt på familiens overhode, Kris Jenner. At filteret er unaturlig og at skjermen ser greasy ut er bare noen få av de mange kommentarene på serien. En annen fan skriver også at det er jo litt rart at Kris Jenner, som er i 60-åra, ikke kan vise en eneste rynke på TV. I episode 3 av serien har noen ekstra oppmerksomme seere også lagt merke til at Kris Jenner sitt halskjede titt og ofte nærmest forsvinner fra skjermen. Og det kan jo muligens være pga. filteret som er brukt på halsen hennes. Til tross for mye kritikk, så er det ingen i familien som hittil har kommentert saken.